Og jeg skal dele litt og ta utgangspunktet i Romerbrevet, det første kapittel og vers 16. Romerbrevet, det første kapittel, vers 16. Og der står det slik: For jeg skammer meg ikke ved evangeliet. Og hvorfor det? For evangeliet er en Guds kraft. På gresk står det, det er en Guds dynamitt, står det. Til frelse for hver den som tror. Og så kommer det for jøde først, og så for greker. Og jeg skal ta bakgrunn i dette for jøde først. Hva er det som skjer i dag i Israel og rundt Israel? Det som skjer i Israel har aldri vært så spesielt som det som skjer i dag på den åndelige fronten. Hvis du tenker 10 år tilbake, så var det ikke så mye som skjedde på den åndelige fronten. For 10-12 år siden så var det, det var noen få messianske menigheter, spredt, ca. 20. Og i dag, 10-12 år etterpå, snakker de nå om 100, 220, 230 menigheter fra Golan og ned til Eilat. Det er menighetsvekst. Og det er noe av det som Esekiel 37 taler om, de døde ben i dalen. Hvordan Gud er i ferd med å blåse liv i de døde ben i dalen. Og noe av det er det vi kan få lov til å glede og fryde oss over, at det Gud gjør på den åndelige fronten, har aldri vært så sterkt i Israel som i dag. Sabbaten er jo interessant. Det er en av de viktigste høytider i Israel, det er sabbaten. Hver fredag. Og jeg så når vi bodde der oppe, vi var jo der stort sett i Tiberias, når lørdagen kom om morgenen, var det en svær synagoge der i det området vi bodde. Og fra klokka 7, som jeg var ute og hadde med en rundtur, fra klokka 7 og til 8 så du mannfolka, guttene kom med bønnesjaler og toran under armen, og så gikk de og sang i gatene, så gikk de og ba på vei opp til synagogen. Fantastisk flott. Og så tenker jeg på, når det gjelder det som skjer, for det at nå har vi lagt bak oss Ramadan, 30 dager som muslimene har hatt bønne- og faste måneder. Og det som er spesielt, det er jo det at muslimene, de ber 5 ganger for dagen. Og for 14 dager siden, fredag for 14 dager siden, så var det 100 000 muslimer samlet oppe på tempelplassen for å rope på Allah. 100 000. Og jødene, de samler jo hver fredag mange tusen, den er ved Vestmuren og i synagogene. Og så tenkte jeg på når jeg kom hjem, og så kikket jeg gjennom noen gamle blader fra Fredrikstad blad, så slo det meg det som sto der på, hva dag var det? Det var lørdag. Det var i går det sto. Denne idfesten som begynte på fredag. Det er vel en av de første gangene de har fått 2 hele sider i Fredrikstad blad, hvor 1000 mennesker samlet i Østfoldhallen og roper på Allah og gleder seg for avslutningen. Når det gjelder dette som vi her er vitne til, så er det klart de må få lov til å dyrke sin Gud. Det er ikke det det går på. Men når jeg tenker på at i Jerusalem så samlet de 100 000 på tempelplassen den fredagen for 14 dager siden, og så tenker jeg på at vi her i byen har fellesbønn og samler bare noen håndfulle, det er en tragedie. Og jeg tenker på når vi tillyser bønn i menighetene, så er det jo nesten ikke mennesker som kommer. Det er jo en tragedie. Det er en fallitterklæring. Og tenk for en åndsmakt det blir også over Fredrikstad, for fredagen er jo muslimenes bønnedag, når de kommer. Jeg har mange ganger tenkt på,
Når jeg kommer kjørende på fredag formiddag, skal ned her på bønnens time, så ser jeg muslimene kommer i hopetall vandrende ned, skal til moskéene sine for å be. Og hør i formiddag, moskéene, de er sprengfulle både i Fredrikstad og i Sarpsborg når de kommer sammen til bønn. Hvor er vi henne, vi kristne? Har vi mistet troen på hvilken makt der er i bønn og forbønn? Og det som jeg opplever er jo det at når det gjelder Ramadan, så er det veldig mange som ikke er klar over, de tror at da er alt så fredelig. Det er aldri så mye terror som under Ramadan. Og vet du hvorfor det? For da er det sånn med muslimene at hvis de skal ta liv av jøder eller kristne eller andre, så under Ramadan, så hvis de ikke har levd et sånn et brukbart liv som muslim, blir de en shahid, altså en martyr under Ramadan, så går de rett inn i paradis. Da slipper de at noen står der og så sier du har ikke levd et skikkelig bra liv som muslim, så du slipper ikke inn. Men under Ramadan er det aldri så mye terror, for da vet de slipper å bli siktet av eid, da går de liksom rett inn. For en løgn, for et bedrag. Og du skjønner, i den åndskampen som vi ser utvikles, også når det gjelder så Jerusalem Post, de hadde en reportasje som viste denne ISIL som det egentlig heter, og der var det bilder av mange kristne som lå der på kne, og så var det barn som sto med geværer og så skulle skyte alle disse kristne. Nå så jeg Dagbladet på fredag hadde vel tatt og saksa denne artikkelen som sto i Jerusalem Post, og skrev ganske inngående om den, og viste også de samme bildene som sto i Jerusalem Post. Så det er nok sånn at folk begynner å våkne og så skjønne det er en åndskamp som utspiller seg, som ikke vi her i Norge lenger kan lukke øynene for. Derfor vil jeg si, jeg har aldri hatt noe problem med muslimer. Jeg snakker mye med muslimer. Jeg har aldri hatt noe problem med ortodokse jøder, men det er den ånd som står bak de ortodokse jødene som vil ha de messianske bort. Det er den ånd som står bak muslimene som hater jøder og hater kristne. Det er den ånd, det er den vi skal gå inn og be imot. For den ånd som vi har fått del i, den heter Den hellige ånd, og den søker fred, kjærlighet, rettferdighet, og den løfter fram Jesus. Når det gjelder det vi las her fra Romerbrevet 1, så står det for jøde først. For jøde først. Hvem var det som fikk løftene om landet? Det var jødene. Hvem var det som fikk løfter om Messias? Det var jødene. Hvem var det som fikk fedrene, paktene, gudstjenesten? Hvem var det Kristus kom til? Jødene. For jøde først. Og så går jødene i dag og venter. De går og venter og tror at det kommer to Messiaser. Først tror de at det kommer en lidende Messias. Og så tror de at det kommer en herskende Messias. Men som jeg måtte si til en jøde, den lidende Messias, han er kommet. Og den herskende Messias er den samme som den lidende. Han skal snart komme igjen. Og det er jo her vi opplever at jødedommen, den har spilt fallitt. Og hvordan kan jeg si det? Jo, alt det som de ortodokse jødene i dag går og venter på, det er oppfylt. Han er kommet. Så jødedommen i den gamle pakt hvor de gikk og ventet, den er veldig bra. Men så kom han. Og hva er det Johannes sier? Han kom til sine egne, men hans egne tok ikke imot ham. Men alle dem som tok imot ham, dem gav han rett til å bli Guds barn. Og da vil jeg si til deg og meg i formiddag, hvorfor ser
ikke jødene Jesus. Det er jo så mange som er så forundret over at jødene ikke ser Jesus. Det skjønner jeg veldig godt, for Bibelen taler mye om det, at det er noe som er skjedd, så ikke jødene ser Jesus som sin Messias. Men det er noe jeg ikke skjønner. Det er at så mange kristne i dag ikke ser at Israel er Guds eiendomsfolk. Det er mye verre. Og nå skal jeg lese for deg hvorfor jødene ikke ser at Jesus er deres Messias. Det står i Jesaja-boken, det 6. kapittel. Og der har vi jo dette berømmelige kapitlet som begynner med Osias i det året han døde. Men så står det i vers 8, Jesaja det 6. kapittel. Og hva står der i vers 8? Da hørte jeg Herrens røst. Hvem skal jeg sende? Hvem vil gå for oss? Da sa jeg, se her er jeg, send meg. Og så kommer det, og legg merke til hva jeg nå leser. I Jesajas det 6. kapittel og i vers 9. Og han sa, gå av sted og si til dette folket, hør og hør, men forstå ikke. Se og se, men skjønn ikke. Gjør hjertet sløvt i dette folket. Gjør ørene tunghørt og klin øynene til, for at de ikke skal se med øynene og høre med ørene, og slik at hjertet ikke skal forstå og omvende seg, så det kan bli lekt. Der er årsaken til at jødene ikke ser, ikke hører, ikke forstår, for det Herren har gjort hjertet sløvt, han har gjort ørene tunghørt, og han har lukket øynene så de ikke ser. Men skal de alltid ha det sånn? Vi har mange interessante lignelser. En av lignelsene som du nesten aldri hører legges ut bibelsk og tolkes bibelsk, men bare anvendes, det er Lukas 15. Om den bortkomne og den hjemmeværende sønn. Den lignelsen om den bortkomne sønn, det er vi hedninger. Men den hjemmeværende sønn, det er jødene. Det er de som har alt. Romerbrevet 9, som jeg nevnte, fra vers 4. Fedrene, løftene, paktene, gudstjenesten, og fra dem er Kristus kommet etter kjødet. De har alt. Og så vet du når den hjemmeværende sønnen opplever at den bortkomne kommer hjem, og opplever hvordan faren steller til, så blir han harm, og så sier han, jeg har jo gått og tjent deg hele livet. Og faren kikker på han, og så må faren si, sønn, sier han, alt mitt er ditt. Og det er dette folket i dag ikke ser. Øynene er klint til, ørene er døve, og hjertet er sløvt. De forstår ikke dette. Og du vet, når du leser videre i Apostelens gjerninger, så var Jonny inne på kapittel 3 om det som skjedde der til å begynne med. Men hvis du går videre i dette kapitlet, så står det han sier i vers 13, Abraham, Isak og Jakobs Gud, vår fedres Gud. Og så går han til vers 26 i Apostelens gjerninger 3:26. Det var til dere Gud først sendte sin tjener. Hvem er tjeneren? Det er Jesus. Da han oppreiste ham for å velsigne dere, når hver av dere omvender seg fra sine onde gjerninger. Det var til dere han kom. Og hvis du går til Apostlenes gjerninger, videre til det 13. kapittel, og i vers 46, så sier Paulus og Barnabas, det var nødvendig at Guds ord ble talt først til dere jøder, sier han. Men siden dere avviser det, ikke akter dere verdig til det evige liv, så vender vi oss fra nå til hedningene. Og hvorfor skjønte ikke jødene når både Paulus og Barnabas sto der og talte? Nei, øynene var klint til, hjertet var sløvt, og øret, det hørte ikke. Det hadde Gud også sagt i 5. Mosebok,
det 8. og 29. kapittel. Hvis de fulgte han, så skulle velsignelsen komme. Hvis de vendte han ryggen, så skulle de oppleve forbannelser og lidelser, som vi ser. Men for å skjønne dette, så må jeg si, hva er det som er løsningen i Midtøsten? Verdenslederne skjønner det ikke. Araberne har ingen planer. Jødene er veldig forvirret. Journalistene har ingen peiling. Og mange kristne er totalt uvitende om, har Gud en plan for Midtøsten? Og hva er løsningen for Midtøsten? Løsningen er så enkel at det å bli frelst er enkelt. Og løsningen for Midtøsten er like enkel. Løsningen er Jesus Kristus. Halleluja. Som der står, Jesus er løsningen. Han er løsningen. Og det er jo det vi opplever og ser når vi kommer i dag ned til Israel. Og hva er det vi opplever da i de messianske menighetene? Da opplever vi, der sitter der jøder som har tatt imot. Der sitter der araber som har tatt imot. Og der sitter der andre kristne. Og der oppe på Era, som vi var forbi Tiberias, den største menigheten, han som er pastor der, Daniel Jahav, han skal være vår hovedtaler på Ordet Israels stevne, som vi skal ha nå i begynnelsen av august oppe i Ålesund. Og denne Daniel Jahav, han har bygd opp en menighet. Har det vært enkelt? Nei. De ortodokse, de var så tøffe med det at i mange år så kunne de ikke ha et lokal, for vinduene ble ødelagt. Og de kunne ikke annonsere noen ting, for de ble kjeppjaget, de ble slått ned av de ortodokse. Men så de hadde møtene i det fri. Og nå hadde de møtene i et industriområde der forbi Tiberias. En menighet på over 500. Og når vi var der, så var det jøder der, det var arabere der, det var ungdom, det var barn, det var manndom. Det var en herlig forening. Og hva var det som samlet alle sammen? Det var Jesus. Og så er det en som har fått veldig publisitet i dag, men han er i Amerika. Og det er han som går under navnet sønn til Hamas. En av topplederne i terrororganisasjonen som regjerer på Gaza, en av sønnene til øverste lederne der, går under navnet sønn til Hamas. Han kom til Amerika for å gå på skole og ta noen videreutdannelse. Der treffer han ei kristen jente i Amerika. Hun forleder han til frelse, de blir forelsket. Og han kommer inn i en menighet. Og det første han opplever dagen etter han var blitt frelst, når han sto opp i Bibelen, så sa han høyt, jeg er glad i jødene, sa han. Og han hadde selv skutt mange av dem. Så dagen etter han var blitt frelst, sa han, jeg er glad i jødene. Og hva er det, og hvem er det som kan forandre et steinhjerte og en sånn total innstilling at du ønsker bare å ta liv av den som er din fiende, og så blir du frelst, og så plutselig så snur du helt rundt og sier, jeg elsker dette folket. Det er Jesus. Og hva står der i 2. Korinterbrev? I det 3. kapittel, og der sier han i vers 13, 2. Korinterbrev, det 3. kapittel, vers 13, vi gjør ikke som Moses, som la et dekk over ansiktet, for at Israels barn ikke skulle se slutten på det som svant, men deres sinn er blitt forherdet. For helt til denne dag blir det samme dekket liggende når de leser den gamle pakt, og det blir ikke tatt bort. For det er bare i Kristus, dette dekket, sløret, det sløve hjertet, øynene som er tilsmusset, ørene som ikke hører, det er bare i Kristus det blir fjernet. Og vet du hva du skulle ha ropt nå? Halleluja!
Og vet du hva det står videre? Helt til denne dag ligger det et dekk over deres hjerter når Moses ble lest. Men når de omvender seg til Herren, blir dekket tatt bort. Halleluja. Og det er jo det vi ser så veldig sterkt, er det som skjer akkurat dette. Dekket blir tatt bort, og så blir de brennende. Og tenk på det, hvordan evangeliet i dag går fram, og du kan fortelle om Jesus i dag, og der er fremste rabbiner i dag, som er liksom Nikodemus. De tør ikke stå helt åpent fram, og for 10 år siden, de fleste ungdommene som kom inn i militæret, de måtte være som Nikodemus, måtte ikke si at de var messiansk. Da fikk de store problemer. Men i dag, de 700-800 ungdommene, messianske ungdommer som er inne i militæret i dag, i Israel, er så frimodig, vitner om Jeshua Messias, som de sier, Jesus Messias, og er ildvitner for han. Og gjennom det så vinner de stadig nye, og evangeliet går fram. Halleluja. Og vet du hva? Det er dette vi skal være med og glede og fryde oss over, hva Gud nå gjør, for det er et mektig tegn også for Guds menighet, som viser hvor vi står hen i dag i endetidsbildet. Jeg skal ta deg med og lese nå ifra Esekiel. Hvis du kommer til Israel, så er det jo sånn i alle de messianske menighetene, så har det er ikke noe light forkynnelse. De har bibelundervisning på sabbaten, på deres søndag, altså lørdag. Da er det bibelundervisning. Og den bibelundervisningen, det er ikke snakk om et kvarter eller 20 minutter, det er en times bibelundervisning. Grundig undervisning, og da tar de gjerne bok for bok og underviser hva Bibelen hvordan skriftene er bygd opp. Og den søndag formiddagen, eller lørdag for en uke siden, der på Era, hvor vi var med, var det en av ungdomspastorene i menigheten. Og jeg skal si, han var dyktig til å plukke fram Jesus i Det gamle testamentet. Han tok bok for bok, og de satt og noterte, underviste hva Bibelen talte om Jesus i Det gamle testamentet. Og det var flott. Og så trakk han Nytestamentet, linjene og parallellene. Og de satt og noterte. Og nå skal jeg lese noe som slo meg til morgen i dag, når jeg las. Vi har jo disse russerkapitlene som vi kaller i Esekiel 8:39. Men i kapittel 39, i de siste versene der, så er det noe som er rett inn i det som gjelder i dag. Og hør hva det står i Esekiel 39. Så sier han det slik, ifra vers 22. Og Israels hus skal kjenne at jeg er Herren, deres Gud. Det skal Israels hus kjenne, fra den dagen og i fremtiden. Folkene skal skjønne at det var for sin misgjernings skyld Israels hus ble bortført. Legger du merke til hva vi leser? Folkene, altså hedningene, vi som sitter her, mange som ikke skjønner hvorfor jødene har gått igjennom så mye, vi skal forstå at det var for sin misgjernings skyld Israels hus ble bortført. Det var fordi de hadde vært troløse mot meg, altså mot Herren, så jeg skjulte mitt åsyn for dem og ga dem i deres fienders hånd, og de falt for sverdet alle sammen. Dette gjorde jeg med dem på grunn av deres urett og deres overtredelser, og jeg skjulte mitt åsyn for dem. Helt bokstavelig. Det er jo det han har gjort, skjult sitt åsyn for dem. Og vi har sagt, hvorfor ser ikke jødene Jesus? Og jeg har sagt det igjen og igjen når jeg har vært der nede med turgrupper. Vi har jo jødiske guider som er med oss, og de tar oss med til de bibelske stedene. Og jeg kan ikke dy meg, så jeg tar de ofte for meg en av de siste dagene, og så sier jeg, nå har vi vært i Jerusalem. Vi har vært oppe i Galilea. Vi har vært ut ved havet. Vi har hatt rundreiser, og overalt så sier dere, her er det
lese fra Nytestamentet, der sier Jesus gjorde dette underet her, han gjorde dette underet her, her var det dette skjedde. Hvorfor er ikke du? Hvorfor har ikke du tatt imot Jesus? Og vet du hva jeg får til svar? Igjen og igjen. Husk, jeg er jøde. Jeg ser det ikke. Allikevel, de legger det ut, og vi leser, og de sier her stemmer. Bibelen underviser hva som har skjedd. Jeg er jøde. Ørene tildekket, øynene smurt igjen, og hjertet sløvt. Men, så sier han i vers 25, derfor sier Herren, nå vil jeg gjøre ende på Jakobs fangenskap og forbarme meg over hele Israels hus, og jeg vil vise meg nidkjær for mitt hellige navn. De skal bære sin skam og all den troløshet de har vist mot meg når de bor trygt i sitt land og ingen forferder dem. Og så sier han, når jeg fører dem tilbake fra folkene, samler dem fra deres fienders land og helliger meg på dem for mange folks øyne, da skal de kjenne at jeg er Herren deres Gud, for jeg har bortført dem til folkene, men igjen samlet dem til deres land, og jeg lar ikke noen av dem bli tilbake. Jeg vil ikke mer skjule mitt åsyn for dem, jeg vil utgyte min ånd over Israels hus, sier Herren. Og det er det de ser Gud gjør i dag. Halleluja. Du vet, når du sier halleluja, så kommer det av ordet Juda. Og der ute av ordet Juda, det betyr lovprisning, har vi ordet jøde. Amen. Jeg skal gå inn for landing. Skal vi heller se om vi kommer inn på mer av disse tingene neste søndag. Til slutt, det som skjer i dag i Midtøsten, med Iran, for lederen for Hamas på Gaza, og ledelsen for Hizbollah i Sør-Libanon. De har oppfordret i dag alle verdens muslimer til å støtte Iran, for Iran er det eneste landet, sier de, som kan klare å utslette Israel med sitt arsenal av våpen de er i ferd med å få. Men vet du hva jeg sier? De vil ikke lykkes. Og hvorfor det? For han sover ikke, og han slumrer ikke, han som er Israels vokter. Så de vil ikke lykkes. Og det skal jeg vise deg neste søndag, hva som kommer til å skje med Iran. Så du skjønner, Herren har overblikket. Men det vi er vitne til å se, hvis du ser på historien, var det at Europa, det er ingen steder i hele verden at jødene har grått så mye som i Europa. 6 millioner tatt liv av i Europa. Og kirken lukket øynene for det som skjedde. Og hva har vi fått tilbake? 40 millioner muslimer som gjør alt det de kan for å gjøre det vanskelig. Og bare ta her i Fredrikstad, i den lille gata på Lisleby, hvor 9 stykk reiste ned for å kjempe i Syria, så til og med, ikke bare Jerusalem Post skrev om det, men det svære magasinet New York Times hadde 2 sider om Fredrikstad for 1,5 måned siden, og viste gata på Lisleby at 9 stykk fra lille Fredrikstad var reist ned. Hva er det som skjer i Norge, ble det sagt. Jo, som en offiser nå sa til meg, vi vet at i Norge er det mange jihadister.
sa en offiser jeg var sammen med for en uke siden i Israel. Norge kan oppleve, for som han sa, verden glemmer at det begynner alltid først med jødene. Men det stopper ikke der. Nå ser vi uroen i dag over hele verden. Og, sa han, hvis det norske folk visste hvor mange egentlig terrorceller der er også i Norge, så tror jeg kristenfolket vil ha ropt mye mer til Gud. For Norge er mye mer sårbart. Og så sier han, den offiseren som har familie her i Norge. Tenk at på 17. mai, sa han, så rykket de ut i nyhetene og så sa, de byene i Norge har politiet våpen. Men de byene der har de ingen våpen. Tenk å være så dum, sa han. At det går an å være så naiv i Norge. Jo, vet du hva jeg er glad for? I Norge blir mange muslimer frelst i dag. Halleluja. Og Gud er glad i muslimer. Og jeg skal vise neste søndag hva som Herren skal gjøre videre. Men han står bak sine løfter. Men han vil at vi som er frelst ikke skal la hendene synke. For det er 3 ting vi kjemper med her i Fredrikstad. Jeg kunne ha sagt i hele Norge er det 3 ting som er utfordringer. Men 3 ting som er utfordringer her i Fredrikstad. Vet du hva det er? Det er humanismen, det er kapitalismen, og så er det religiøsiteten. Må Herren hjelpe oss at vi løfter hellige hender, og Bibelen sier framfor alle ting at det gjøres bønn.